Kjære gode og hellige Gud, vi takker og lover deg igjen at vi skal få lov til å samles om ditt hellige og dyrebare ord. Takk, Herre, at du ved ditt ord gir oss alt vi trenger. Ditt ord er en lykte for vårt fot og en lys for vår sti. Takk at i ordet gir du deg til kjenne, slik at vi også kan lære deg å kjenne som den du er. Vi ber deg, gode Herre, vær hos oss med din hellige ånd, og åpenbar ordet for våre hjerter, og legg ordet inn i våre hjerter, slik at vi også kan lære å frykte ditt navn i sannhet. Herre, forbarm deg over oss. Vi har også trang til, Herre, nå å be for den situasjonen som gjelder både i byen vår og i landet vårt, med økningen av smitte og med økningen av sykdom. Vil du ta deg av hver og en, særlig som er rammet av sykdommen? Gi helse og oppreisning igjen. Og vi ber deg også, Herre, at du særlig vil ta deg av menighetene som også rammes i så sterk grad av sykdommen i denne tid. Herre, forbarm deg over oss og hold oss oppe, trass i alt det som nå gjør livet vanskelig, både for den enkelte og inn i menighetenes liv. Så legger vi oss selv og alt vårt i dine gode hender, og takker og lover deg, Herre, fordi du er god, og din miskunnhet varer til evig tid. Amen. Vi gir oss da i kast med andre delen av kapittel 2 i Kolosserbrevet. Når vi nå hører Paulus mer direkte berøre vranglæren som har gjort seg gjeldende i byen og i dalen her, så er det slik at det som kan sies å være litt av et hovedavsnitt i denne delen, nemlig vers 11 til og med vers 15, det er omrammet av versene fra vers 8, der Paulus skriver: «Se til at ingen får fanget dere med visdomslære og tomt bedrag etter menneskers tradisjoner, etter verdens barnelærdom og ikke etter Kristus.» Og så kommer det et hovedavsnitt fra 9 til 15, der Paulus taler om hva vi har, hva vi eier i Kristus, og hva Kristi frelsesverk innebærer. Og så fra vers 16 av vender han tilbake til dette som kalles for verdens barnelærdommer, og går noe nærmere inn på hva det dreier seg om. Paulus tale om vranglæren er likevel såpass generell at det ikke er så helt enkelt å få grep nøyaktig om hva det dreier seg om, men en del skjønner vi av det som her sies. Vi kommer til det etter hvert. For sammenhengen sin del så gjør vi det slik da at vi leser fra vers 8 og så ut kapitlet. Se til at ingen får fanget dere med visdomslære og tomt bedrag, etter menneskers tradisjoner, etter verdens barnelærdom og ikke etter Kristus. For i ham bor hele guddommens fylde legemlig, og i ham er dere blitt fylt, han som er hodet for enhver makt og myndighet. I ham er dere også blitt omskåret med en omskjærelse som ikke er gjort med hender, ved at kjødets legeme ble avlagt, ved Kristi omskjærelse, i det dere ble begravet med ham i dåpen, og i den ble dere også reist opp med ham ved troen på Guds kraft
han som reiste Kristus opp fra de døde. Også dere var døde ved deres overtredelser og uomskårne kjød. Men Gud gjorde dere levende sammen med Kristus, i det han tilga oss alle våre overtredelser. Han utslettet skyldbrevet mot oss, som var skrevet med bud. Det som gikk oss imot, det tok han bort da han naglet det til korset. Han avvæpnet maktene og myndighetene og stilte dem åpenlyst til skue, da han viste seg som seierherre over dem på korset. La derfor ingen dømme dere for mat eller drikke, eller med hensyn til høytider eller nymånedager eller sabbat. Dette er bare en skygge av det som skulle komme, men selve legemet hører Kristus til. La ingen røve seiersprisen fra dere, om noen prøver på det ved ydmykhet og engledyrkelse, i det han gir seg av med syner, blir oppblåst uten grunn av sitt kjødelige sinn, og ikke holder fast ved ham som er hodet. Fra ham er det jo hele legemet vokser Guds vekst, hjulpet og holdt sammen av alle bånd og ledd. Når dere er døde med Kristus fra verdens barnelærdom, hvordan kan dere da, som om dere fortsatt levet i verden, la dem legge slike bud på dere: ta ikke, smak ikke, rør ikke. Dette er bare menneskers bud og lærdommer, for disse ting er bestemt til å bli brukt og fortært. Slikt har nok ord på seg for å være visdom, men selvvalgt gudsdyrkelse og ydmykhet og mishandling av legeme. Men det er ingen ære verd, og tjener bare til tilfredsstillelse for kjødet. Amen. Sist gang gikk vi altså igjennom avsnittet forut for dette, frem til og med det tiende verset. Her hører vi at Paulus samler i vers 9 og vers 10 det at alt hva Gud er, alt hva Gud har gjort, alt hva Gud har å gi, det er samlet i vår Herre Jesus Kristus. Og Paulus formulerer det da slik at han sier at i ham, i Jesus Kristus, bor hele guddommens fylde legemlig. Og Paulus gjør seg her bruk av et begrep som var meget anvendt av gnostikerne. Ordet fylden var et viktig begrep i gnostikernes lære og teologi. Og det Paulus her gjør er at han så å si stjeler begrepet og kristianiserer det, slik at det hele samles i vår Herre Jesus Kristus. Og så legges det til at dere er fylt i ham, som er hodet for enhver makt og myndighet. Her ligger det nok bakom samme tankegang som vi møter i innledningen til Johannes evangeliet, der det først er tale om hvorledes Jesus kler seg i vårt kjøtt og blod. Ordet ble kjød og tok bolig iblant oss, sies det. Og vi så hans herlighet, en herlighet som den en enbåren sønn har fra sin far, full av nåde og sannhet. Og så følger det to vers nedenfor: av hans fylde har vi alle fått, og det er nåde over nåde. Og det er nøyaktig den samme fylde vi Paulus her taler om, og som vi eier i evangeliet om vår Herre Jesus Kristus. Poenget er, vi eier alt i Jesus. Og dette er vel, så å si, samlebegrepet
for hele Kolosserbrevet. Alt i Kristus. Vi trenger intet i tillegg til, utover det vi eier i ham. I ham har vi alt. Det som det bare dreier seg om, det er å få øye på hva det er vi eier i vår Herre Jesus, og lære å regne med det vi eier i vår Herre Jesus. Så når Paulus har pekt på dette, at vi eier hele fylden i evangeliet i når vi eier vår Herre Jesus, så går han inn på i de neste versene fra vers 11 til vers 15 meget kort å sammenfatte for oss hva det er vi eier i ham. Og han begynner da med det som vi hører i det 11. verset: I ham er dere også blitt omskåret med en omskjærelse som ikke er gjort med hender, ved at kjødets legeme ble avlagt ved Kristi omskjærelse. Her gjør Paulus bruk av en tanke som vi møter allerede i flere steder i Det gamle testamentet, der vi hører om at Herren oppfordrer Israels folk til å omskjære sine hjerter. Det er ikke den ytre omskjærelsen på legemet som er det avgjørende. Det som er det store spørsmål, er om hjertet er omskåret. Vi hører dette for eksempel i 5. Moseboks 10. kapittel, der det lyder sånn i det 16. verset: Herren sier til folket, så omskjær da deres hjertes forhud, og vær ikke så hårnakket. Litt lenger ute i det 30. kapittelet her i 5. Mosebok hører vi om løftet om frelsens tid, som skal en dag skal komme, da Herren skal gi folket omvendelse. Og her sies det slik i det 6. verset: Herren din Gud skal omskjære ditt hjerte og dine etterkommeres hjerte, så du elsker Herren din Gud av hele ditt hjerte og av hele din sjel. Da skal du få leve. Og her hører vi altså løftet om det som en dag skal skje når frelsen åpenbares. Da er det Herren selv som skal omskjære hjertene. Og frukten av dette er at folket, Guds folk, skal elske Herren sin Gud av all sitt hjerte og av all sin sjel. I slutten av Romerbrevets 2. kapittel tar Paulus samme sak opp, og fra en litt annen synsvinkel, og skriver her om jødene og deres omskjærelse følgende. Fra vers 25 står det slik: Omskjærelsen er nok til nytte dersom du holder loven. Men er du en lovbryter, da er din omskjærelse blitt til forhud. Om nå en uomskåren oppfyller lovens krav om rettferdighet, skulle ikke da denne uomskårne regnes som omskåret? Og den som i ytre forstand ikke er omskåret, men oppfyller loven, skal dømme deg, du som med bokstav og omskjærelse er en lovbryter. For ikke den er jøde som er det i det ytre, heller ikke er det omskjærelse som gjøres i det åpenbare på kjødet. Men den som er jøde i det skjulte, han er jøde. Og omskjærelsen er hjertets omskjærelse i ånden, ikke i bokstaven. En slik har sin ros, ikke av mennesker, men av Gud. Og nettopp denne tanken knytter Paulus også an til i Filipperbrevets 3. kapittel, når han taler om de som har troen på evangeliet om Jesus. Og så sier han om dem: vi er de omskårne.
Og når Paulus skriver slik, så taler han ikke om seg selv som jøde i ordets etniske forstand, at han er av Israels ett og av Benjamins stamme, men han taler om de kristne. De har omskårne hjerter, og så sier han altså, det er vi som har troen på Herren Jesus i evangeliet, det er vi som er de omskårne. Og da er det hele denne gammeltestamentlige tankegangen om hjertets omskjærelse som ligger bakom. Nå uttrykker Paulus seg altså slik at han sier, i ham er dere også blitt omskåret med en omskjærelse som ikke er gjort ved hender, ved at kjødets legeme ble avlagt, nemlig ved Kristi omskjærelse. I det dere ble begravet med ham i dåpen, og i den ble dere også reist opp med ham. Her hører vi altså at dåpen kalles for Kristi omskjærelse. Og dette er et særegent navn, men det peker på flere saker som er viktig for oss å være oppmerksom på i denne sammenheng. For det første er det jo slik at vi i Lukas evangeliet og Matteus evangeliet hører hvorledes Jesus blir omskåret etter loven på åttende dagen, og når han ble omskåret, så ble han da også, fikk han navnet Jesus, som det navn som Herren hadde sagt til både Maria og Josef før hans fødsel i forbindelse med unnfangelsen. Men denne omskjærelsen bærer samtidig i seg det at Jesus ble lagt under loven. I Galaterbrevets 4. kapittel hører vi det sies, i tidens fylde utsendte Gud sin sønn, født av en kvinne, født under loven, for at han skulle utfri alle dem som var i trelldom under loven, så vi skulle få barnekår. Kristi bokstavelige omskjærelse, det er en omskjærelse som innebærer at han blir lagt under loven. Og når Jesus beskriver sitt livs oppgave, så sier han i Matteus evangeliets 5. kapittel at dere må ikke tro at jeg er kommet for å oppheve loven og profetene. Jeg er ikke kommet for å oppheve, men for å oppfylle. Hele Jesu liv går ut på å oppfylle loven. Og når han her bruker begrepet loven, så brukes det i ordets videre forstand, nemlig om hele det gamle testamentet. Begrepet loven kan en rekke steder i det nye testamentet anvendes i denne betydning, at det betegner rett og slett hele det gamle testamentet og hele det gamle testamentets pakt. Jesus er altså kommet for å oppfylle loven, noe som innebærer at alt i Jesu liv og i Jesu virke henger sammen med loven og er oppfyllelse av loven. Og denne Jesu lovoppfyllelse, den er stedfortredende. Han er den fullkomment rettferdige som er lydig mot Guds hellige lov i alle ting. Og denne Jesu lovoppfyllelse, altså stedfortredende, han oppfyller loven i vårt sted. Slik at, og dette at han gjør det i vårt sted, det innebærer at Jesu lydighet, hellighet, fullkomne syndfrihet, den hører med til den gave som du og jeg får del i og med frelsen. Hvilket innebærer at som Guds barn i Jesus Kristus har det skjedd en total omkalfatring i forhold til loven. Vi er utfridd fra trelldommen under loven. Dette er en del av det som ligger i begrepsbruken her, og dette er noe vi får del i ved dåpen.
Når dåpen også kalles Kristi omskjærelse, så hører dette med som noe av bakteppet for at barnedåpen allerede i oldkirken var regnet som en selvfølge. Guttebarn ble jo i det gamle Israel omskåret på den åttende dagen, og på det vis ble de barna lukket inn i Herrens pakt. De ble lemmer i Guds folk ved paktstegnet. Og på samme måte så er dåpen det paktstegnet som gis oss i den nye pakt. Og på samme måte som barna fikk del i dette i den gamle pakt, så får barna del i pakten, blir en del av Guds folk ved det som er den nye pakts omskjærelse, dåpen. Det at det settes spørsmålstegn ved barnedåpen, det er noe som i oldkirken først dukker opp rundt år 200. Altså et par hundrede år etter vår Herres Jesu tid. Forut for dette så var barnedåpen rett og slett en helt selvfølgelig ting som ingen satte spørsmålstegn ved. Men det som kjennetegnet barnedåpen var jo det som også var en selvfølge i oldkirken. Det var barna til troende foreldre som ble døpt. Når man senere etter Konstantin får folkekirkefenomenet, da blir det jo også slik at barnedåpen blir noe allment, og da døpes også barn av foreldre som ikke har personlig tro. Men det var noe som var utenkelig i oldkirken. Det er en parentes, og vi behøver ikke snakke mer om det i denne sammenheng. Men så fortsetter Paulus med ganske kort å si hva dåpen egentlig innebærer. Han gjør det her meget kortfattet, mens han i Romerbrevets 6. kapittel jo utlegger dette langt mer inngående. Dere ble begravet med ham i dåpen, og i den ble dere også reist opp med ham ved troen på Guds kraft, han som reiste Kristus opp fra de døde. Her er det viktig å være klar over at dette ikke er billedtale. Det er ikke sånn at dåpen så å si er et bilde på å bli begravet med og oppreist med Kristus, slik at dåpen får en rent symbolsk betydning. Tvert om er dette noe som er helt reelt og realistisk, men i åndelig forstand. I dåpen forenes vi med vår Herre Jesus Kristus i hans død, hans begravelse og i hans oppstandelse. Så vi blir ett med Kristi død og ett med Kristi oppstandelse. Og denne enheten innebærer at det gamle mennesket vi dør bort ifra det gamle mennesket. Det innebærer ikke at det gamle mennesket dør, for vi har fortsatt gamle Adam hos oss. Men vi dør bort fra det som vi er i oss selv, og oppreises til et nytt menneske. Vi leser et par vers fra Romerbrevets 6. kapittel. For den sannheten som vi her er inne i, den er helt avgjørende med tanke på det kristne liv og det som vi kaller for helliggjørelsen. I kapittelet før, i Romerbrevets 5. kapittel, så sier Paulus at der synden ble stor, ble nåden enda større. Og så er det noen som i tilknytning det fristes til og stille spørsmålet som vi hører i begynnelsen av kapittel 6. Hva skal vi da si? Skal vi bli ved i synden for at nåden skal bli desto større? Det er en feil konklusjon. Og så fortsetter Paulus med å si, langt derifra.
vi som er døde fra synden, hvordan skulle vi enda leve i den? Eller vet dere ikke at alle vi som ble døpt til Kristus Jesus, ble døpt til hans død? Vi ble altså begravet med ham, ved dåpen, til døden. For at like som Kristus ble reist opp fra de døde ved Faderens herlighet, så skal vi også vandre i et nytt levnet, eller et nytt liv, er det oversatt. Men i grunnteksten står det en annen formulering som er vel verd å grunne på. For at vi skal vandre i livets nyhet. Men det peker Paulus på noe annet. Nemlig at det livet vi får i vår Herre Jesus Kristus, det er noe som alltid er like nytt. Det blir ikke gammelt. Og denne livets nyhet er det vi altså skal vandre i, leve ved ham. Så fortsetter Paulus med å si, for er vi blitt forenet med ham ved en død som er lik hans død, så skal vi også bli det ved en oppstandelse som er lik hans oppstandelse. Og så trekker Paulus konklusjonen av dette i vers 11. Slik skal også dere regne dere som døde for synden, men levende for Gud i Kristus Jesus. Dette er troens konklusjon på det som loves oss i og med dåpen, og det vi får i dåpen. Det er også en formulering her i det 12. verset i Kolosserbrevet 2, som er vel verd å overveie nærmere. Dere ble begravet med ham, med Kristus, i dåpen, og i den ble dere også reist opp med ham ved troen på Guds kraft, står det i våre oversettelser. Her står vi overfor en grammatisk konstruksjon som ofte er ganske vanskelig å oversette. Det som bokstavelig står i grunnteksten, det er vi ble oppreist med ham ved Guds krafts tro. Og dette skulle kanskje like godt kunne oversettes ved den tro som virkes av Guds kraft. Det er poenget. Med det er vi inne i noe som vi hører flere andre steder i det Nye Testamentet. I 1. Peters brev tales det om hvorledes de troende ved Guds kraft holdes oppe i troen. Det er altså ikke noe det å bli holdt oppe og bevart i troen. Det er noe som ikke kan skje ved egen kraft. Det skjer bare ved Guds kraft. Og på samme måte er det også slik at troen skapes ved Guds kraft, ikke ved vår kraft. Det er ikke vår viljesbeslutning eller noe annet som virker og skaper troen. Det er Guds kraft. Og denne Guds kraft er virksom gjennom nådens midler. Nemlig ordet og sakramentene, og her taler jo Paulus nettopp om dåpen. Når jeg finner det problematisk å oversette det sånn som det står i våre oversettelser ved troen på Guds kraft, så henger det sammen med noe som er viktig å være oppmerksom på. Vi tror på Gud. Vi tror ikke på Guds kraft. Troen er nemlig en personrelasjon der vi forholder oss til han som heter «Jeg er», og skal få lov til å leve i et jeg-du-forhold. Dette kan kanskje bli noe tydeligere gjennom det som en kjent forkynner har gjort oppmerksom på i forbindelse med teksten i Jesaja-bokens 40. kapittel. Her er det tale om hvorledes Herren er en Gud som ikke blir trett og ikke blir utmattet. Han gir den trette kraft, og den som ingen krefter har, gir han stor styrke. Og så står det i vers 31. Men de som venter på Herren får ny kraft.
De løfter vingene som ørner, de løper og blir ikke utmattet, de går og blir ikke trette. Det er mange som leser denne teksten som om det sto: de som venter på Herrens kraft får ny kraft. Men det er ikke det som står. Det står: de som venter på Herren får ny kraft. For blikket er ikke ventet på at vi venter til det at vi venter på kraft. Det vi gjør, det er at vi venter på Herren. Og så vil Herren i sin tid sørge for at vi får det vi trenger i møte med det vi står overfor. Denne oversettelsen her i vers 12 i Kolossene 2, det er en oversettelse som vi også finner blant annet hos Luther i hans bibeloversettelse fra 1521. Og så fortsetter teksten i vers 13 med å si: også dere var døde ved deres overtredelser og uomskårne kjød. Her møter vi på ny et «også dere», som vi hører det i kapittel 1 i vers 21. «Også dere, som før var fremmede og fiende av deres sinnelag i de onde gjerninger, har Gud nå forlikt med seg selv.» Så gjentas altså dette uttrykket her i vers 13. «Også dere var døde ved deres overtredelser og uomskårne kjød, men Gud har gjort dere levende.» Og her er det viktig å være oppmerksom på det som menes med begrepet død. Og den beste illustrasjonen på det som vi her står overfor, det er det vi finner i Johannesevangeliets 11. kapittel, når Jesus vekker opp Lazarus. Har Lazarus noen forutsetning for å gjøre noe som helst der han ligger inne i graven? Han kan ikke ta seg sammen. Han kan ikke røre en finger. Han kan ikke åpne øynene. Tvertom sies det når Jesus ber dem rulle stenen fra graven: Herre, han stinker jo allerede. Han har ligget der fire dager i graven. Og på samme måte er vi like døde i åndelig forstand. Du og jeg kan ikke gjøre noe til eller fra. Det nye livet er noe som skapes av Gud, ikke ved at vi på noen måte tar oss sammen eller prøver å få til noe. Og på samme måte som Lazarus ble vakt opp ved at Jesus roper inn i graven og kaller på ham: Lazarus, kom ut! Og Lazarus vekkes til livet ved Jesu ord. På samme måte er det vi vekkes til det nye livet ved Jesu ord. Evangeliet lyder til oss, og så skaper det nye livet. Det er evangeliet som skaper liv av døde hos oss. Og det er denne tankegangen Paulus altså understreker i dette. Gud gjorde dere levende sammen med Kristus, i det han tilga oss alle våre overtredelser. Syndenes forlatelse, det er frelsens grunn. Fordi synden er dødens årsak, og der synden tas bort, tas dødens årsak bort, og da kan nytt liv blomstre. Og det er det som er sammenhengen i dette, i det han tilga oss alle våre overtredelser. Her i denne sammenhengen bruker Paulus et eget ord for å tilgi, som ikke er det vanlige ordet for dette i Det nye testamentet. Det vanlige ordet for å tilgi i Nye testamentet er det et ord som har en betydning som tilsvarer det vi sier med når vi sier å forlate synder. Men her bruker Paulus et ord som bokstavelig betyr å vise nåde, eller rekke nåde. Gud viser nåde overfor
over oss i våre synder. Og det er dette særegne ordet som anvendes som verb her når det står at han tilga oss våre overtredelser. Og hva betyr det at våre overtredelser blir tilgitt? Jo, det kommer i vers 14. Han utslettet skyldbrevet mot oss, det som var skrevet med bud. Det er et håndskrevet gjeldsbrev. Poenget her er jo det at dette er en del av Bibelens tale om hva synden gjør med vårt forhold til Gud. Vi kommer i et skyldforhold. Vi er skyldnere overfor Gud på grunn av vår synd. Dette er jo Det nye testamentet noe som kommer aller tydeligst til uttrykk i lignelsen om den ubarmhjertige medtjener som vi hører i Matteusevangeliets 18. kapittel. Her er det at Peter først spør Jesus: Herre, hvor ofte skal jeg tilgi min neste? Så mye som 7 ganger. Peter synes han tar sterkt i når han spør sånn. For fariseerne, de lærte 3 ganger. Så han hadde jo skjønt at Jesus hadde langt mer nåde og godhet å gi enn det fariseerne hadde på lager. Så han mente at 7 ganger måtte jo være å ta godt i. Og så er det at Jesus svarer nei, ikke 7 ganger, men 70 ganger 7 ganger, altså ubegrenset. Og så er det at han forteller lignelsen om den ubarmhjertige medtjener som skylder 10.000 talenter. Det er en anskuelse av den gjeld du og jeg står i overfor Gud. Det er en så svimlende stor sum at det er umulig for oss på noe som helst vis å kunne betale det. Det er gjelden. Så skjer det store under at Herren er nådig mot denne tjener og ettergir ham hele gjelden. Det er det som skjer på korset. Han utslettet gjeldsbrevet mot oss som var skrevet med bud. For det som jo er saken, er at synd er lovbrudd. Det er loven som definerer våre synder. Og med de 10 bud så er det samtidig satt opp en meget klar og tydelig liste over hva slags gjeld du står i overfor Gud. For du og jeg, vi har brutt hvert eneste ett av budene. Kanskje ikke alltid i det ytre, men i hvert fall i våre hjerter. Og så står vi i en gjeld som er skyhøy. Dette gjeldsbrevet tar han altså bort og nagler det til korset. I Kristi person blir skyldbrevet naglet til korset. Så vi blir gjeldfrie. Vi er ikke lenger gjeldsslaver. Den som er under loven, er i den typen trelldom som gjeldsslaven står i. Den som er blitt fri fra loven, han er ikke lenger gjeldsslave, han er fri i denne forstand. Og dette er en del av det som ligger i Det nye testamentets tale om at vi er frie fra loven. Nå knyttes det vi her hører sammen med det som kommer i det neste verset. Han avvæpnet maktene og myndighetene og stilte dem åpenlyst til skue da han viste seg som seierherre over dem på korset. Maktene og myndighetene, det er alt det fellesnevner og felles benevnelse på alt det vi kaller Satan og hans onde tjenere, åndsmakter. Alt det er også blitt beseiret på korset. Og vi skal merke oss hva seieren består i. De er avvæpnet ved at de er stilt åpenlyst frem, sies det. Poenget med det som her sies er at djevelen,
og djevelens tjenere og åndsmakter, de lever alltid ved å skjule seg. De opptrer alltid forkledd, alltid med maske, utgir seg alltid for å være noe annet enn det de i virkeligheten er. Djevelen trer frem som lysets engel, kommer til oss som den som tilbyr oss goder og velsignelser, slik at det ser så tilforlatelig ut. Djevelen kommer aldri, så å si, i egen person. Han kommer alltid med maske. Og svarene til dette, får vi si i parentes, er det slik at vår Bibel taler meget om dette at vi skal få lov til å skue Guds ansikt. Herren lar sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Guds Gud er en som ikke opptrer med masker og med maskespill. Gud er den som alltid kommer åpent og fritt. Men skriften taler aldri om djevelens ansikt, fordi han alltid skjuler seg, skjuler sitt forehavende, aldri opptrer åpent, redelig og ærlig, i motsetning til Gud. Sånn at avsløringen består i dette at disse er dratt frem i lyset, og ikke lenger kan skjule seg. Korset er den endelige seier over djevelen og hans tjenere, og dette er noe som vi minnes meget sterkt om i Johannes' åpenbaring i det 12. kapittel. Her hører vi den kamp som foregikk, så å si, i det skjulte med djevelen da Jesus døde på korset. Og resultatet av denne kampen er dette. Jeg hørte en høy røst i himmelen si: fra nå av tilhører frelsen og kraften og riket vår Gud og makten hans salvede. For våre brødres anklager er kastet ned. Han som anklaget dem for vår Gud, dag og natt. De har seiret over ham i kraft av lammets blod og det ord de vitnet, og de hadde ikke sitt liv kjært like til døden. Djevelen er beseiret. Jesus sier forut for korsfestelsen at nå skal denne verdens fyrste kastes ut. Det skjer i forbindelse med korset. Der kastes han ned. Nå er det sånn at det er en viktig sammenheng mellom vers 14 og vers 15 her i Kolosserbrevet. For djevelen kalles for anklageren. Og hva er det djevelen gjør når han opptrer som anklageren? Jo, han tar i bruk Guds hellige lov. Og så angriper han oss i samvittigheten. Det er den typen angrep som i gammel kristens språkbruk kalles for anfektelse. Og vi hører om dette fremstilt for oss på meget anskuelig vis hos profeten Zakarias i det 3. kapittelet. Vi leser her slik: så lot han meg se Josva, ypperstepresten, som sto foran Herrens engel, og Satan sto ved hans høyre side for å anklage ham. Men Herren sa til Satan: Herren refse deg, Satan, Herren refse deg. Han som har utvalgt Jerusalem, er ikke denne mann her en rykende brann, revet ut av ilden? Men Josva var kledd i skitne klær der han sto for engelens åsyn. Og engelen tok til ordet og sa til dem som sto foran ham: ta de skitne klær av ham. Og til han selv sa han: jeg, se, jeg tar din misgjerning bort fra deg og klær deg i høytidsklær. Josua var kledd i skitne klær, bildet på hans synd.
Og så står djevelen der og anklager han. Du har syndet. Du er skyldig. Du hører til under dommen. Det er intet frelse, ingen frelse og intet håp for deg. Det er det som er anklagen. Det er det som er angrepet under det vi kaller for anfektelse. Og djevelen har jo rett når han peker på de skitne klærne. Det er sant. Josua har syndet. Han er uren. Og så har han, Herren, gitt Josua en talsmann, som her kalles Herrens engel, som er et navn på vår Herre Jesus før han kommer i kjøtt og blod og blir menneske. Han er talsmannen som forsvarer. Han svarer Satan, setter han på plass, tar av ham de skitne klær og klær ham i rene hvite klær. Dette er djevelens anklage. Så når Paulus sier at djevelen er avvæpnet, så er han fratatt det fremste våpenet sitt, nemlig loven. I det vi i vår Herre Jesus Kristus er fri fra loven. Vi er ikke lenger under nåden, vi er under nåden. Vi lever i evangeliet. Da har djevelen, anklageren, ikke lenger noen makt. Han er avvæpnet. Dette sammenhengen mellom disse to versene, og det er meget viktig å være oppmerksom på nettopp denne sammenhengen her. Han avvæpnet makten og myndighetene og stilte dem åpenlyst til skue da han viste seg som seierherre over dem på korset. Her anvender grunnteksten et låneord fra latin, faktisk. Et låneord som betyr å reise frem i triumftog, slik som en seirende hærfører kunne få lov til å gjøre tidvis i Roma. Triumftoget inn i Roma var den største ære en hærfører kunne bli vist i det gamle Romerriket. Og det er slik triumftog hvor Herre Jesus Kristus går foran når han seirer på korset. Og så kommer vi da til vers 16. Nå drar Paulus konklusjonen av hva han har sagt. Har pekt på hva vi eier i evangeliet, i friheten som vi eier i evangeliet. Og så sies det, la derfor, ordet derfor er viktig, la derfor ingen dømme dere for mat eller drikke med hensyn til høytider, nymånedager eller sabbat. Det som Paulus her peker på, det må med nødvendighet dreie seg om folk som tenker at den gammeltestamentlige lov fortsatt skal gjelde for de troende, og da ganske særlig for de hedningekristne troende. Slik at de troende skulle være forpliktet på å overholde de jødiske helligdagene. Nymånen er en egen høytidsdag som ble feiret månedlig, altså, ifølge 4. Mosebok 28, der vi finner reguleringer for feiring av nymånen. Sabbaten skulle feires ukentlig. 2. Mosebok 31 gir en veldig sterk understrekning av sabbatens betydning som paktstegn mellom Herren og Israels folk på linje nærmest med omskjærelsen. Og andre høytider, og så mat og drikke. 3. Moseboks 11. kapittel gir spiseforskriftene der det skjelnes mellom ren og uren mat. Dette vil disse også gjøre gjeldende for de troende. Så kan en spørre, hva slags vranglære er det man står overfor her i Kolosset? Antagelig, vi har vært inne på det tidligere, gnostisismen var en blandingsreligion som forekom i en rekke ulike varianter eller utgaver. Det vi muligens her står overfor er en type jødisk gnostisisme som både vil
ta hensyn til de lover og regler som vi finner i Mosebøkene, samtidig som det hentes inn en del av de gnostiske spekulasjonene som også hørte til i dette. Men at det her er tale om det gammeltestamentlige lovgivningen, det gir seg ut fra det vi hører i vers 17. For her sies det, dette er bare en skygge av det som skulle komme. Og her anvender Paulus et uttrykk som vi hører flere steder i Hebreerbrevet, der det jo sies uttrykkelig at det som hører til offerlovgivningen i tempelet, det var en skygge, et forbilde på det som skulle komme. Og nå, når virkeligheten er kommet, eller sånn som Paulus uttrykker det her, selve legemet er kommet, da trenger vi ikke lenger skyggen. Det er noe som er tilbakelagt. Det farlige med denne typen vranglære, det berører Paulus så i det neste verset. La ingen røve seiersprisen fra dere, om noen prøver på det. Her anvender Paulus et uttrykk som er hentet fra idrettsarenaen. Det er et verb som anvendes om dommerne som dømte ved idrettslekene, for eksempel de olympiske leker eller de korintiske spillene. Og da var det slik at det var dommerne som jo kunne tilkjenne en mann seier, eller motsatt, diskvalifisere han hvis han ikke fulgte reglene. Vi har idrettsdommere på samme måte i våre dager. De deler ut røde kort, og de diskvalifiserer om noen ikke følger reglene. Og her er det altså slik at det handler om å følge og leve i det som du kunne kalle for evangeliets regel. Evangeliets regel forbyr å legge noe til evangeliet. Vi skal ikke legge til noen lydighet mot seremonilovgivningen og andre ting som hørte til i Det gamle testamentet. Det legger intet til. Og om en kristen begynner å gjøre det, så følger han ikke evangeliets regel og kan risikere det dypt alvorlige som Paulus her peker på. Han kan så å si bli diskvalifisert, han kan miste seiersprisen. Og så følger det, om noen prøver på det, med ydmykhet og engledyrkelse, og gir seg av med syner, og blir oppblåst uten grunn av sitt kjødelige sinn. Hva det siktes til nøyaktig med det Paulus her omtaler, når han peker på ydmykhet, engledyrkelse, syner, det vet vi egentlig lite om. Ellers i det Nye Testamentet er jo ydmykhet en egenskap som roses. Men her må det være tale om en sort ydmykhet som ser, det er noe som ser ydmykt ut i menneskers øyne, men i realiteten er det stikk motsatte. Hvorledes dette nøyaktig har gitt seg uttrykk, er ikke godt å få rede på. Ei heller det som sies om engledyrkelse eller syner. Men det han sier om dette, det er at alle slike ting, det fører til at en blir oppblåst i sitt kjødelige sinn. Det er en oppblåsthet som du kan sammenligne med en ballong, og så skal det bare en liten nål til for at det hele sprekker. For det har ingen verdi, det er bare luft. Det er noe som det ikke er hold i, og som ikke har bærekraft i seg. For det som skjer der man vil legge slike ting til, den rikdom, den fylde som vi eier i evangeliet, der fører det til det dypt alvorlige som sies i vers 19, at en ikke nemlig da holder fast ved han som er hodet, nemlig Jesus Kristus.
En rekke flere steder her i Kolosserbrevet benevnes jo Jesus ved tittelen hode. Han kalles hode. Og bildet som ligger bak er dette med legeme, der menigheten er Kristi legeme, og han er hode. Og på nøyaktig samme måte som det er med kroppene våre, kroppen styres av hodet via de nervebaner og så videre som, og de impulser som går via banene, på samme måte er det med Kristi legeme. Fra ham er det jo legeme vokser Guds vekst, hjulpet og holdt sammen av alle bånd og leid. Det er alle de bånd som binder legeme til hodet, og som gjør at hodet er det som kan styre legeme. Og dette er det altså som skaper det som er sunn, åndelig vekst i Guds folk. At vi holder fast ved han som er hodet. Paulus taler litt mer utfyllende om samme sak i Efeserbrevets fjerde kapittel. Vi tar oss tid til å lese et par vers derfra. Her taler han om hvorledes Jesus ved sin himmelfart gir avskedsgave til sin menighet. Og avskedsgavene som Jesus gir, det er at han innsetter ordets tjeneste i sitt folk. Han er den som ga noen til apostler, noen til profeter, noen til evangelister, noen til hyrder og lærere, for at de hellige kunne bli gjort i stand til tjenestegjerning, til oppbyggelse av Kristi legeme, inntil vi alle når frem til enhet i tro på Guds sønn, i kjennskap til ham, til manns modenhet, til aldersmålet for Kristi fylde. Så vi ikke lenger skal være småbarn og la oss kaste og drive omkring av hver lærdoms vind, ved menneskenes spill, ved kløkt i villfarelsens listige knep. Her er det tale om en åndelig vekst som vi må kalle modning. Og akkurat som vi mennesker vokser etter hvert til fra å være barn til å bli modne og voksne, slik skal også troen modne. Det er den typen vekst Paulus taler om i denne sammenheng. Og så kommer det i det neste verset. Når dere nå altså er døde med Kristus, fra verdens barnelærdom, hvordan kan dere da, som om dere fortsatt levet her i verden, la dem legge slike bud på dere? Ta ikke, smak ikke, rør ikke. Dette er bare menneskelige lærdommer. For disse ting er bestemt til å bli brukt og fortært. Her er det muligens tale om en type askese som disse vranglærerne også representerte. Den slags askese kommer Paulus tilbake til i 1. Timoteus brev og skriver om dette i 4. kapittel i 1. Timoteus brev slik. Ånden sier med klare ord at i de kommende tider skal noen falle fra troen og holde seg til forførende ånder og demoners lærdommer. Det skjer ved hykleri av falske lærere, som er brennemerket i sin egen samvittighet. Disse forbyr å gifte seg, og påbyr å avholde seg fra visse slags mat, enda Gud har skapt den til å bli tatt imot med takk av dem som tror og har lært sannheten å kjenne. For alt det Gud har skapt er godt, og ikke noe er å forkaste når det mottas med takk. For det blir helliget ved Guds ord og bønn. Og dette er jo bakgrunnen for at vi ber vår bordbønn, for eksempel. Med det sier vi nettopp som apostelen sier her, alt Guds skapning er god, og det helliges ved bønn
og ved takk. Så slutter kapitlet da med at Paulus gir en karakteristikk av denne typen vranglære som vi her har med å gjøre. Den slags har nok ord på seg for å være visdom, men selvvalgt gudsdyrkelse og ydmykhet og mishandling av legeme, det er altså tale om en type askese, det er ingen ære verd og tjener bare til tilfredsstillelse av kjødet. Det taler om en type fromhet og religiøsitet som menneskene gir seg hen til, og som når man lykkes i denne typen religiøsitet, så blir man veldig fornøyd med sin egen fromhet. Det er det Paulus mener når han taler om at dette er en tilfredsstillelse for kjødet. Man er så fornøyd med at man er blitt så from og lykkes sånn i sin tros- og religiøse praksis. Det er ingen ære verd, sier Paulus her. For det som er en kristens ære, hva er det? Paulus kommer tilbake til det i en rekke ulike sammenhenger og sier: det være langt fra meg å rose meg av noe annet enn av vår Herre Jesus Kristus og av hans kors. Det er en kristens ære. Jeg roser meg av, jeg setter min ære i det jeg eier i vår Herre Jesus. Han er min ære. Han er min ros. Han er min herlighet. Han er mitt liv. Han er min visdom. Han er min styrke. Han er min renhet og rettferdighet og min hellighet. Hva mer trenger jeg hvis jeg har ham? Det handler om bare å se. Se hva vi eier i ham. Og å lære å regne med det. Dette er det Paulus vil understreke og minne oss om i disse tekstene her ifra Kolosserbrevet. Og med det setter vi punktum for dagens bibeltime og fortsetter neste gang i det tredje kapittel. Ære være Faderen og Sønnen og Den hellige ånd, som var og er og være skal, en sann Gud, høylovet i evighet. Amen. La oss be Herrens bønn. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme, la viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Ta så imot Herrens velsignelse. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt ansikt på deg og gi deg fred. Amen. Og med det sier vi takk for i kveld, og vel møtt igjen om 2 uker.